Visste du at for 100 år siden så var infeksjonssykdommer en av de største truslene for folkehelsa? Og at de faktisk kunne stryke med bare av et lite rift i huden? Å finne en kur stod ganske høyt på agendaen. En kur som kunne hamle opp med de farlige mikroorganismene. En magic bullet som med millimeterpresisjon skulle ramme bakteriene uten å skade menneskene som de bodde i. Det ville jo løse problemet en gang for alle. Den magiske kula, den kom den. I 1928 oppdaget Alexander Fleming penicillin. Det største enkelte framskritt innen medisin på 1900-tallet. Antibiotika. Alt lå til rette for ubetinget suksess. Hadde det ikke vært for én vesentlig mangel. En bruksanvisning. Resultatet? Uvøren bruk, misbruk og oppblomstring av resistente bakterier. Når du behandler med antibiotika, så vil du selektere for dem som er resistent. Og da er det dem som får matfatet for seg selv og kan oppformere seg i neste omgang. Og da utgjør bakteriepopulasjonen videre fremover i tid. Så den viktigste faktoren er å ikke behandle med antibiotika. Hvis vi skal løse problemene med antibiotikaresistens, så må vi først forstå at alt henger sammen. Mennesker, dyr og miljø. En helse. Det viktigste vi kan gjøre er at vi er med på å skape gode holdninger, både blant ansatte og pasienter i forhold til bruk av antibiotika. Vi gjør mange ting. Vi jobber egentlig langs mange akser. I kampen mot antibiotikaresistens så er jo målet også få ned antall sykdommer som må behandles med antibiotika. Og når vi gjennom vaksinasjon forebygger infeksjoner, så er det et ledd i den kampen. Vi er opptatt i Tine av å holde de friske dyra friske. Når vi har jobbet i mange år med å bruke antibiotika så riktig som vi kan, og ikke behandle kyr som har en dårlig prognose for å bli friske, så kan vi faktisk se en trend der bakteriene i fjøset eksponeres i mindre grad for antibiotika, og da har de ikke så stort behov for å bruke resistensgenene sine. Ja, altså vi rett og slett plukker ut som foreldre til neste generasjon i avlspopulasjonen vår, de fiskene som har de gode genene da. Da er det de som bringes videre. I Skottland så jobber vi sammen med skotske forskere for å øke resistensen i laksen mot en bakterie som heter Flavobacterium. Og i den bakterien så finner man etter hvert resistens mot de aller fleste vanlig brukte antibiotika. Hos de kundene som har kjøpt på en måte vår fisk, som er spesialselektert for å tåle denne sykdommen, så ser man også at de bruker betydelig mindre antibiotika. Så jeg er heldig i Norge, så har en veldig god situasjon. Så har en frisk og fin kurase. Den måten vi kan finne de dyra som er mest motstandsdyktige mot sykdom, er jo at vi bruker helsekortordninger som har eksistert i Norge i flere tiår. Så kan vi gange inn, så kan vi se på hvilke dyr er det som har mange behandlinger, hvilke dyr er det som har få behandlinger, og så kan vi lette de dyra med få behandlinger bli foreldre til en større del til neste generasjon enn det de ellers ville ha vært det. Og da vil neste generasjon bestå til individ som har god motstandskraft mot forskjellige sykdommer. Det er jo strøkent at vi bruker lite antibiotika her i Norge. Men drar du på ferie til Sør-Europa, så er det stor sjanse for at du drar med deg resistente bakterier hjem via maten du har spist. Det visste du kanskje ikke. Det gjorde i hvert fall ikke jeg da jeg var på ferie i Roma for et par uker siden. Det har vært over 30 år siden vi har fått en ny antibiotika. Og det er ingen antibiotika i pipeline. Jeg tror ikke det kommer ny antibiotika for 10-15 år. Riktig diagnostikk, samt her mye kortere tid, er veldig, veldig viktig.
siden vi får ikke ny antibiotika. Prøver å komme opp med den virketøyet som skal bruke veldig advansert sekvensering, heter en minion. Vårt mål er fra blodekstraksjon til svar om bakterier, hvilken antibiotikk om 6 timer. Og hvis vi kan gi en svar om 6 timer, da får patient riktig behandling, riktig antibiotika, og derfor mye mindre resistans. Det er snart 100 år siden oppdagelsen av den første Magic Bullet. Superkuren som løste et problem, men som skapte et nytt. Antibiotikaresistens. Og det finnes dessverre ingen quick fix. Hvis du mister muligheten til å bruke antibiotika og du ikke har gode vaksiner, så klart at da kan du få sykdomsproblemer som er helt utenfor kontroll. Og de her bakteriene, de har jo en evne til å lære hvordan de skal overføre evnen til resistens fra en bakterie til en annen. De lager rett og slett en liten kodepakke som viser hvordan du skal unngå å dø til antibiotika, og så overføres denne her fra generasjon til nye bakterier. Det er tid for dugnad. Kanskje den største dugnaden verden har sett. Mennesker, dyr og miljø. En helse. Lykke til!